Hi, my name is Paul. I'm a tour guide from Oslo, Norway. Today I'm out in the Norwegian countryside. I'm about 40-minute drive east of Oslo, and I'm going to visit the mother of the partner of my mother, and her name is Karin. And Karin is a really master chef when it comes to Norwegian cooking. And today she's going to teach us how to make some Norwegian Christmas cookies. Karin is a grandma living out in the Norwegian countryside together with her husband Tor Egil, and they've been happily married for 51 years. They have a cat named Oliver, and they live on the old family farm, which used to look like this, but now looks like this. Their house has a very cozy feel to it. It's decorated with nice art and old tools that has been on the farm through generations. And since it's Christmas, you can add on a couple of 100 different types of nisser. Norwegians like to decorate their houses with this little fella. Supposedly, the nisse lives out on the barn. He can be a mischievous little guy that you have to keep happy by feeding him porridge on Christmas Eve. Vi har cirka 200 nisser, stort og smått. Og det ordentlig moro å begynne med det. Jeg veldig glad i nisser, og det kommer jeg vel til å være så lenge jeg orker å holde på. The goal today is to bake some Norwegian Christmas cookies, which officially there are 7 different kinds. Krumkake, sandkake, berlinerkrans, fattigmann, goro, sirupsnipp, and sarina-kake. And we are going to bake 3 of them. Ja, vi tar oss en kaffe da, før vi setter i gang med kakebakinga. Ja. Da får du jo mer kaker enn du har allerede, men det skal vel bli spist opp. Det blir borte. Ja. Vi må jo ha førklekås på når du skal bake. Ja, vi må ha matchende førklekås. Ja, vi må være like. Ja. Skal jeg knyte for deg? Takk skal du ha. Sånn, vær så god, fint. Perfekt. Da vi klare. Ja, vi helt klare. Ja. The first cookie we will make today is sandkake, a popular one which has a delicious flavor of butter and once in your mouth crumble into sand. And when Karin does her baking, she uses her old family recipes. Dette sandkakeoppskrift som jeg har fått fra mamma, og min mor fikk det fra sin mor. Og den fra slutten på 1800-tallet. Den meget god, lett å lage og koselig å ha på fatet. First off is the butter. Make sure to not take it straight from the fridge, but leave the butter out in room temperature for a while to make sure it is soft. Then, cut it into pieces. Measure up some powdered sugar and add it to the butter. A mixmaster is not a necessity, but makes the job a whole lot easier. Now, mix the sugared powder and butter together until it becomes white. Hvordan ser man at den ferdig? Da skal det blir ikke ordentlig hvitt, men det blir jo lysere. Denne ser bra ut, Anna. Den tar vi for god fisk. Vi har et egg, 4-5 mandeldråper. Så må vi få med oss alt fra kanten før vi skal ha oppi hvetemjølet. Det hvetemel? Ja. Ja. Se, der tror jeg vi har... Da har vi det oppi, og så rører vi det godt. Ja.
Nå begynner den å bli ferdig, eller? Ja. Over I en bolle, og så la jeg denne stå til dagen etter. Så det betyr at du har juksa litt? Jeg har juksa litt og har den andre dagen I kjøleskapet, som vi skal lage av. Der har vi dagen. Ferdig fra I går. To get the right shape of the sandkake, you press the dough into these fluted tins. To avoid the dough from sticking to the tins, you spray them with some grease, and a special trick from Karin is to also use some semolina flour. Lager jeg en kule, som cirka skal passe I den kakeformen. Så legger jeg den oppi der. Skal vi da døtte ut ordentlig. Som regel blir det, som vi får holde på en stund, så blir de bra. Så det å unngå at de blir tannløse? Ja, helst ikke blir tannløse. Vet du ser tennene der sånn, når du ser på her. Ser du går sånn rundt. Og da skal de være helt oppe. Det var mammaen min veldig nøye med. Hvis ikke jeg gjorde det riktig, så tok jeg over selv. Som julekvelden på kjerringa? Kommer som julekvelden på kjerringa, ja. Ja, du kjenner det uttrykket? Ja, det det hvert år. Ja, og det oversatt, translated, that means that Christmas Eve always comes, faster than you think. Men når kirkeklokkene ringer klokka 5, så må vi være ferdige, uansett julekvelden. Ja, det sant. Det jo en sånn artig aktivitet som mange foreldre gjør med barna sine, kanskje? Hvis foreldre har stønner I dag, så ja, det mye raskere å flyge tilbake enn å kjøpe, vet du. Ja. For unger som vekster opp I dag, de tror bare det å gå til butikken og så kjøpe. Ja, sånn var det ikke før I tida. Nei, og da fikk vi heller ikke lov til å ta kaker om de var ferdige og stod I bokser. Nei. De måtte vi vente med. Juleften, når vi hadde spist middag og tatt opp pakker, Ja. da kunne vi komme kakene på bordet. Ja. De som jeg likte best, det var fattigmannkakene. Ja. Fattigmann, det skal vi ta etterpå. Og der hadde bestemor en spesial boks. Og den fikk jeg lov til å gå og hente. Ok. Det var sandkakene. Ja, da mangler vi bare en. Ja. Det den jeg driver med. Ja. Som jeg snart skal være ferdig. Ikke like rask som deg igjen, men Nei, det rasker jeg heller. du har litt trening da. Jeg jo nesten dobbelt så gammel som deg, så da bør du ha litt trening. After about 10 minutes on 160 Celsius in the oven, they should be all ready. Sandkakene ferdig, de kunne vi stekt litt mindre. Men de slipper fint og ser veldig fine ut. Og jeg tror ikke noen som har vært en tannløv særlig. Skal vi prøve smake den, eller? Det kunne vi gjøre. Ja. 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 Du får til å komme inn her nå. Gå og gjem deg. After chasing Tor Egil out of the kitchen, we move on to baking krumkaker, a sweet and crispy cookie. Ja, da det krumkaker som skal lages. Ja. Ja. Og det jo en klassiker. I Høla vi sier krumtutter, men det heter krumkaker. Ja, krumtutter, ja. Så det det lokal dialekt, det da? Det Eller? jo en tut. Vi lager en tut, vi steker om. Ja. Og før jeg var der, så husker jeg jo at bestemor hun hadde vært ute krumkakejern som var bestrøm. Da var det at hun snudde det på ommen og på plata. Ja. Det var jo mye mer arbeid, så vi har jo veldig lettvint I dag. Ja. Bare sette I kontakt og så steike. Ja. The batter for krumkake is fairly easy to make. You start by mixing together eggs and sugar. Then melt some butter and add it to the batter together with wheat flour. Da røra klar. Røra klar. Ja. Og jernet I ferd med å bli varmt. Og så har du et lite redskap her. Ja, denne her setter vi inn I krumkaka. Og så tar vi rundt, og da blir det en tut. Ja. Tutkake. En tutkake. Ja.
varmt, så den ble jo fin der. Setter vi den på der og tvinner den rundt. Det skal bli en ordentlig fin tut. Krumkaker, det er noe jeg har stekt i alle år, og det er veldig populært til unger. Selv har jeg 4 unger, og en gang så stekte jeg krumkaker og skulle ha til bursdag til eldste barnesønnen min. Og da jeg kom og skulle hente kakene og ha på bordet, så var boksen tom. For det var det beste han visste, det var krumkaker. Og da var det baka nye som var til julekvelden. Da er det vel jeg som skal lage den neste, så da... Du må prøve, du er. Ja, jeg må jo det. Ja. Jeg har spist mye krumkaker i min tid, men jeg har aldri lagd min egen krumkake. Så det blir men da er det rett for tidlig, Pål. Nei, det er ikke det. Nei. Sånn? Ja. Legger midt i. Midt i her. So far so good. Den er ikke helt perfekt. Den blir perfekt når du får den på... Sånn. Sånn, ja. Og så ruller. Ja. Helt flott. Ja, vet du. Ja sånn, da. Ja. Bingo, kan du si. Bingo. Ja. Skal vi steke noen til, da? Ja, vi får gjøre det. Er det lov med en prøvesmak? Det er lov. Det er det, ja. Da er det beste de første, for de er sprø. Ja. Alltid når jeg spiser krumkaker, så altså, de drøsser jo litt. Ja. Så jeg holder alltid hånda under sånn. Ja. For da fanger jeg opp det som kommer til å drøsse ned. Enten det eller en arsett. Eller en arsett, ja. Den var veldig god. Var den gode, Pål? Kjempegod. I'm gonna check if Tor Egil might want to try krumkake as well. Tor Egil, Ja, har du lyst til å prøve ei krumkake? jeg får vel prøve baksen til fruen da. Ja, får gjøre det. Ja. De ligger på kjøkkenet, klare og venter. Ja, bra. De er vel like gode som vanlig, va? Jeg liker de som er mørke. Litt sånn brente, Litt eller? brent, ja. Da prøver jeg. Like gode som før. Du var heldig med dette, Karin. Du kan lage flere. Neste kake. Fattigmann. Ja, next cake. That is it's called fattigmann, poor man. Og jeg tror det er fordi ingrediensene er såpass dyre at man ble fattig av å lage de. For de hadde jo ikke så god råd, de gamle da, Hadde jo ikke det før i tida, nei. Når de laget fattigmann, men fattigmann var jo en kakeslag som ble brukt til alle tre. Ja. Og det som kanskje gjør den litt spesiell er at man har litt konjakk oppi i deigen. Ja, og så er det jo egg, og det er jo kremfløte, så det er jo mye som er dyrt til å være fattigmann. Tror jeg er fattigmann, ja. Da skal vi ha i 6 eggeplommer. 6 spiseskjeer med farin, sukker. Nå sier vi han er god nok. Hvordan ser man at den er klar? Det virker sånn, for nå ser det ut som sukker er borte. Skal vi vispe 6 spiseskjeer med kremfløte. Denne kremen skal være stivpiska. Nå har jeg den stivpiska kremfløten oppi eggedosisen. Halv teskje med kardemomme. 200 gram hveitemjøl. Og da er vi ved den viktigste delen. Ja. Konjakken. Ja. Jeg venter med beste slutt. Ja, det er bra. Veldig god konjakk. Skal jeg ta en ny skje, kanskje? Og da var det 6 skjeer. 2 skjeer. Bare 2? Bare 2. Helt bare 2. 1. Og de er helt fulle da. Ja. Den første var ikke helt full, så jeg tror man har litt til. Litt til. Det heller. Sånn. Ja, den blir bra, vet du. Skål. Skål. God jul. God jul. Lukter konjakk. Ja, det lukter konjakk, ja. Håper det smaker konjakk også, da. For til håper blir fulle. Så skal denne her stå natta over. Den skal stå natta over, ja. Godgjøre seg. Ja.
Så da har jeg juksa litt nå da, vet du. Du har juksa litt, ja. Ja. Så nå har jeg en deig ferdig. Du har en ferdig, ja. Ja. Så har vi en klar her. Så vi kan begynne å kjevle ut. Det er like spennende så hver gang, vet du. Der har du et verktøy. Bakkelspor Ja. som du lager snipper med. Lite hakk I hver. To cook the fatiman, you need to heat up some fat. You can use lard or a vegetable shortening, like Karin does here. Så det skal koke nå? Dette skal kokes Ikke opp? koke, Nei. det skal bli passe varmt. Passe varmt, hvor mange grader? Det heter at du skal sette den pinnen I kjeen I Ja. bånn. Da skal det bøble rundt den pinnen. Da sier de det skal være varmt. Da har jeg laget rift der, for da skal den tres nedi der og tas imot på andre siden. Sånn, får vi se om man kommer opp med det samme da. If the temperature is high enough, the fatiman will float to the surface. You want the fatiman to float up pretty quickly. If not, it will be too saturated with fat and end up lying on the bottom of the pot. Tar vi opp igjen, får vi se. Så tar den opp sånn, Ja, og så tar du forsiktig ned med den snippen. sånn, og så inn. Ja, og tar den opp sånn, ja. Ja, Ja. og så slipper den ned. Det ble fatiman. Skal vi ta en smak? Vi må smake. Ja. Vi må det, Pål. Du får begynne, du. Jeg tar den bort I hjørnet der, den er kald. Den var god, Pål. Den er god. Du må skryte litt om meg selv. Jeg synes det. Det er litt smultringssmak. Og så må jeg bare si nå at dette var eneste som må få lov til å være med på, Pål. Ja, og så Selv om jeg gruer meg nå I 8 dager. ja. Men mange takk for at du stilte opp. Den så Du skal- veldig sporty. Du skal ha takk for at du ville komme og være hos meg. Bare hyggelig, og jeg synes det er viktig at vi tar opp noen av disse mattradisjonene, så kanskje det kan inspirere andre til å bake litt norske julekaker også. Så tusen takk. Du skal ha takk, du. Så god jul. God jul. Takk for oss. God jul.